fint føre. Vi har startet tidlig i dag, så det går an å kjøre på skare. Det kan nok bli vanskelig senere på dagen, når sola får tatt litt. Det ligger på cirka null. Men vi skal prøve å finne oss en stikkerløype tilbake. Bare utforske området litt mer. Jeg har aldri kjørt her før, så... Vikene synes det moro å prøve litt nye områder. Da kjører vi uspora mot Plankebu, hvis vi finner frem dit vi skal. Gøy og Kabi leder han. Lurer litt på hvor løypa når jeg ba dem om å svinge av, men det skareføre, så det mulig å kjøre uspora med 10-15 cm med nysene på toppen. Der, ja, flink jente. Strålende sol og varmt og godt. Koser du deg, Izzy? Woo!